Ok, mine beste venner, nå skal vi reagere på Taletot, som er innlåst på bad i 24 timer, med vår gud, Mats. Jeg har aldri sett den før, du har kanskje ikke sett den før, men dere som har sett den før, sier at den er jævlig bra. Så det her gleder jeg meg forferdelig mye til. Videoen har 293.000 views, for faen. Å, helvete, nå er jeg klar. Da får vi begynne denne videoen, da. Så i denne videoen, Mats, så skal vi to, sammen altså, være innlåst. En dag, en hel dag. Nei! Det ville han ikke. Det hadde han faen ikke lyst til. Han visste det ikke engang. Nei, ikke er faen, sa han. Okay. Hei, velkommen til en ny video her på kanalen. Og tusen takk. Husk å trykke på abonner-knappen. Abonner på min også. Ok, Mats, er du klar for å vite hva vi skal gjøre i denne videoen, eller? Ja. Du har ikke anelse. Han aner ikke. Men før vi sier hva vi skal, så har jeg hørt at du har fått Victor sin bok. Og jeg uansett er en fan av Victor. Ja. Han vil bare være med på video med Victor. Han gir så faen meg å være på video med Tala. Han vil bare være på video med Victor. Mamma leser den da. Nei, Mats leser den for mammaen sin. Altså, har ikke jeg abonnert den når du og Chris spilte Fortnite? Jo, ja, du så det. Ja, da abonnerte jeg. Hey! Ja. Åh, så bra, så bra. Men er det klart å vite hva vi skal gjøre? Ja. Ok, så i denne videoen, Mats, så skal vi, sammen altså, være innelåst på et bad en hel dag. Nei! Altså 24 timer. Nei! Nei, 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 nei! Det, han er livredd! Nei! Fun fact, det var Matt som lagde badet i huset ditt. Det er lenge. Nå er klokka 11, er og når klokka er under 12, så skal vi være inne på badet til klokka... Each time. Gi noe faen i de der reklamene der. Det er ikke passende på noen måte. Ja, da må jeg få ha med mat. Hva slags mat? Is er den beste maten. Jeg må hente meg en is. Først skal vi kanskje vise hvilken bad vi skal være på, da. Ja, da kan dere følge vårs. Da skal jeg følge deg. Følge vårs? Fy faen, han kan snakke mer voksent enn det jeg noen gang kan drømme om. Så her skal vi altså være i 24 timer. Du gjør deg klar til å hoppe rett opp badekarret med en gang. Og han skal bade i 24 timer. Kunne vi lagt en madrass oppi der? Ei, en blomsterknagg med et hårstrikk på! Ja, det her kommer til å bli okay, en lang natt. Ok, han skal drite. Nå skal Tale hente en madrass, så det blir veldig gøy. Og så sover vi innpå her en hel natt. Ja, men vi skal ha is inntil da. Hei, men klakker her og bare meg i hund i heften på meg. Er det bare jeg som skal ligge her, eller du også? Wow, skal jeg ligge her, eller? Ja, da må jeg gå på gulvet. Hvis ikke, så kan vi jo ta madrassen på gulvet, da. Nei, Mats og sjefen, han bestemmer hvor du skal sove. Om du må sove på kalde fliser, så må du det. Var det digg å ligge oppi der, da? Tror du du klarer å sove med? Å, det er så deilig ut! A few moments later. Nice. Jeg bare plasser deg oppe der, da. Ja, vi må ta is. Is, ja. Is er det viktigste. Se her, da. Det blir faktisk veldig fint. Hva er det for noe papp? En pappmadrass? Det blir det. Faktisk. Det blir faktisk veldig fint, var det det han sa? Det blir faktisk veldig fint. Ja, det der ble jævlig fint, faktisk. Hei, jeg går opp og henter is. Ok, jeg har ikke peiling på hva jeg skal gjøre. Jeg vet bare at jeg har finnet fram litt ting som Mats skal få lov til å få. Nei! Her har Mats funnet mat. Oi, du går rett på det. Vi har ikke startet challengen når du begynner å spise. Han spiser når enn han vil. Ja, og så... Holder du kjeften på deg, Tale? Det var det han skulle si. Tale, mamma har låst døra. Hæ? Nå har vi startet challengen. Det er kort. Nå skal vi ta og bare vise fort hvordan det ser ut her. Så der er døra. Den er låst. Ja, men da kan du vise her da, Tale. Ja, så når du kommer inn døra, så har vi en madrass med masse puter. Og... Hei! Så hva er det første vi skal gjøre? Vi skal spille russisk roulette. Kort. Kort, som er runde. Og skal jeg og Mats spille kort her, skal vi lage et ord. Vriotter. Det var Mats som fant opp vriotter. Oi, der kom en otter der. Oi, enda en otter. Han gir så faen. Ok, skal du starte da? Han er lei allerede. Ja, men den er der. Den må ligge sånn der. Ja, ja, riktig. Den var en halv centimeter feil plassert. Det er bra, Mats. Oh yeah, Mats vant. Han har pokerfjes. Mats vant faktisk verdensmesterskap i poker i 2012. Åh, oi, det er oss. Mats, det var litt trangt her, eller?
Mats, si faen han vil se på bilder av seg selv. Jeg vil si dem. Og det er veldig bra for helsa, faktisk. Så nå er klokka altså 14.39. Det har snart gått 3 timer. Ok, du skal få sitte oppe med meg. Jeg vet det. Jeg skjønner at jeg savner luft. Jeg har lyst til å ut i naturen nå. Ja. Ja, du skjønner det du også. Det her kommer. De skal være på bad i 24 timer, og hun smører seg en breadshive med servelat. Du kan jo ha pizza eller noe. Heldigvis så har jeg smørt meg masse brødskiver med lever på seg. Vi har smørt 8 faktisk. 8? Ok, han spiser kjeks. Nå, når jeg har spist den her, så skal du få en liten gave av meg. Ja, da er vi ute! Ok, Mats begynner å få sukkersjokk. Han har ikke spist annet enn kjeks de siste 3 timene, og nå bryter helvete løs snart. Oi, det er faktisk sånn Julius åpner gaver. Mats er et overmenneske, så han driter i hvordan gaver blir åpnet. Mattebok. Mattebok. Jeg tenkte at vi kunne lære litt matte mens vi var på badet. Han er så lei nå, og helvete, han angrer på at han ikke tok med seg AK-47. Hva er den her hiver jeg? Matte er faktisk favoritt. Vil du se hva jeg redigerte nå, eller? Nei, det var, hva var det du sa for Henning? Det er Dennis jeg hører snakke i bakgrunnen her, og det gjør meg litt forbanna. Du tuller. Hæ? Du tuller med meg. Er faktisk en, hva heter han igjen? Om det er Dennis, han Mikael? Ja. Han visste ikke hva han het en gang. Ja, det svarer jeg da. Det hadde ikke jeg ville være med på, for Mikael suger. Oi, sant. Så du skal drepe han? Oh, yeah. Jeg angrer så! Klokka er 9:30. Vi har prøvd å sove nå, men vi får ikke skrudd av lyset. Fordi lysbryteren er på andre siden av badet. Oh. I hvert fall, masse av vi så på i sted. Stakkars, Mats. Når jeg holdt på å redigere, men jeg har også... Nei, Mats, slutt å slå hodet ditt i badekarret. Ny gave, Mats. Når jeg var med Chris, ja, fra Flipklipp, så fikk jeg med noen gaver. Gjemt, som, der, som er til deg. Oh, shit. Altså, Chris ga meg noen gaver som jeg skulle gi til deg. Som en slags hilsen fra han, altså Chris og Victor. Han tenker bare, ja, fortsett, fortsett, fortsett. Ok, er du klar? Nei. Først og fremst er det 3 klistermerker, som er flip-klip-klistermerker, og de der går det ikke an å kjøpe nå. Se å forbanne han her. Om 3 sekunder så river han egentlig ned hele dusjen, men det måtte klippes vekk. Og så bygger du Mats opp igjen da. Men det er noe mer her også. En bøff. Nå blir det jo vinter, og da blir det kaldt, og da er det viktig med bøff i halsen. Nå som det blir vinter, så blir det veldig mørkt ute, og da er det viktig å være synlig. Når du er ute i mørket. Er det Leflex? Ja, 2 stykker. Du skal få lov til å få begge to der. Wow. En siste ting. En drikkeflaske. Hvorfor er det plastikk rundt den? Jeg kan ikke drikke når det er plastikk rundt flaska. Yes. Men du, Mats, nå er det vel tid å legge seg. Nå er klokka snart 10. Ja, over 10 faktisk. Så nå ligger jeg under dyna. Prøver å få litt mørkt her. Jeg begynner å bli litt trøtt da, men... Hello there. Er det morgen nå? Nei. Våkna du nå da? Ja. Ok, så klokka er altså. Å, fy faen, det er så jævlig. Å, der sover han som faen. Mats fant opp søvnen, og der ligger han og sover. Hva er det her for noe ASMR-faenskap? Nei, skal filme seg selv driten nå, det kan vi ikke se. Tale. Ah. Du må våkne opp. Å, for søren, nå glemte jeg nesten at vi var på det badet her. Tuller du? Nei. Kødder du med meg? Ja, da er Tale våken. Nei, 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 nei. Mats, hva er klokka nå? 10:15. Vi klokka er 10:15, da er den. Mats, legg deg.
Ok, så nå har jeg ikke peil på klokka her, men den er i hvert fall etter halv fem. Hun er faen meg på gråten. Hun er livredd for Mats. For Mats har drevet og siktet på henne med pistol hele natta, og nå er hun livredd. Og Mats ligger oppe i skuffen der. Ikke der. Se da. Jeg tenker i hvert fall å flytte meg til badekaret, fordi det ble litt trangt her. Mats ville ha senga på gulvet. Ok, så nå skal jeg prøve å ta det til. Å nei, ikke. Vær jævlig forsiktig nå. Han kjenner jo ikke på trøtthet eller søvnighet. Åh, skal jeg få pledd, ja? Takk da. Koselig. Nå legger du pledd over der. Lille Mats har tatt hele dina der. Skal ha den dina se. Greit, han vinner. Ja, Mats er sjefen. Få den dina. A few moments later. Hei, nå kom han i midis. Men vi fikk ikke filma det så... Er det noen som vil ha is? Ja! Har du vært på butikken? Eller fant du det? Vekko, vekko. Jeg vil også ha is. Det er jo Mats som fant på konseptet is. Jeg har fått is av mamma. Nei! Jo. Det var for det han sendte inn en trussel på melding. Mamma var her? Til kongehuset. Og fikk kongehuset til å ringe mammaen og be om å komme med is. Takk! Du får en knekte pinne. Ja. Det var koselig. Ja, ha det! Ha det! Det er noen som driter nå. Hørte du den lyden? Det er noen som driter. Noen som sitter der inne og driter den feiteste kabelen. Mats, skal vi sjekke hva klokka er? Fordi... Mats, det er jo klokka, det er bare å spørre han. Herfra, når klokka er 12, nå håper jeg klokka er unna 12. Hvis ikke blir jeg faktisk litt sur. Hva tror du klokka er, Mats? 12? Vet du klokka er 12? Klokka er altså nå... De har vært der så mye lengre. Mats spolte fram i tid. Det var dere 20 ekstra mer. Altså, nå kan vi gå ut. Ja! Yay! Å, ut og se på naturen. Endelig! Det var så deilig. Endelig luft, liksom. Endelig. Husk å like. Ja, men tusen takk for at dere ser på denne videoen her. Hvis du vil se det live, så må du følge meg på Twitch. Med en gang, link i beskrivelse. Og subscribe på kanalen min. Gjør det. Ha det bra, mine beste venner.